Stavanger, the most beautiful city. Ja, i Stavanger der fortsetter det grå og triste været. Med litt regn og... Ja, det blir jo lovt litt sol innimellom også, men... Jeg hører ingen som skrøyder av at det fint vær i Stavanger, så det vel helst tåke og regn det går i dessverre. Til og med når de skulle lage denne videoen på Solastralen, så klarte de ikke få fint vær. Ha en riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er et skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap holdt ut uten å være sånn det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.